var jo, hadde vært på sykehjemmet og skulle lære å gå igjen. Og så kom ergoterapeuten og skulle gi oss hjelpemiddel så vi kunne fortsette å bo. Og dette huset er jo ikke så veldig praktisk. Og vi fikk også prøve den trappeheisen. Men vi fant ut at assisteppen var mye greier, for den kan du bruke selv. Du kan bevege deg samtidig så du får litt trening også. Jeg kunne tross alt gå og kunne bevege meg, selv med krykker. Så da den kom, så var det en lettelse. Det var mye lettere med en gang. Så langt så har vi hatt stor glede av trappa. Men så gikk jeg på trynet. Så viste seg det at det var lårhalsbrudd. Og jeg ble lagt inn på sykehus og var der i en god uke. Kom jeg hjem. Og da var det jo veldig godt å ha denne her assistenten. Så da kom jeg meg opp og slapp å sitte nede i mørket. Kom jeg opp her i lys i stedet for, det var veldig godt. Så den har vært fenomenal. Jeg hadde ikke kommet så fort på beina hvis ikke det hadde vært for den. Den er jeg glad i. Og så var det veldig hyggelige folk som kom og monterte den. Det skal også være med.